Da står jeg her inne fra Vikersund sentrum for å høre hvor lang tid folk tror de kommer til å bruke opp Vikersundbakken, de 1070 trappene som er opp der. Og i tillegg skal jeg prøve å gå opp der selv etterpå for å se hvor lang tid jeg kan bruke på det. Hvor lang tid tror du bruker opp trappene i Vikersundbakken? Ja, en halv time kanskje. Jeg? Ja. Jeg har prøvd. Det tar cirka 10 minutter. Cirka 2 timer. En time og 20 minutter. Hvor lang tid tror du bruker opp trappene i Vikersundbakken? Jeg tror jeg pleier å bruke sånn 11-12 minutter. Da sitter jeg her i Vikersund sentrum fremdeles og snakker litt med folk om hvor lang tid de bruker, tror de bruker opp å løpe opp trappene i Vikersundbakken. Nå er det min tur å prøve. Ja, da står jeg her nederst i Vikersundbakken og skal løpe alle de trappene dere ser bak meg her, og enda flere som vi ikke ser fra bunnen. Folk på gata har kommet litt med sin dom over hva de tror jeg kan klare. Jeg har satt meg mitt mål å komme opp på 15 minutter, så får vi se om det går. Da løper jeg. God tur! Takk! Hvor lang tid tror du jeg kan klare å bruke opp der? Kvarter. 20 minutter. Sånt. Du er sprekere, tror jeg. Vi ser, nå er jeg halvveis, 539 trappetrinn igjen, snart brukt 5 minutter, det lover godt. Ja, da begynner jeg å nærme meg der jeg forhåpentligvis snart vil flate ut litt, før jeg går rett på overenda. Fantastisk utsikt. Hvor lang tid tror du jeg klarer å bruke opp der? Du, kanskje, har du vært der eller? Ja, jeg har vært her. Jeg tror du tar kanskje halvtime. Ser vi da også hoppkanten. Vi hopper den ikke ser stort når vi skal fly ut. Siste etappe. Jeg har brukt 6,5 minutter. Hvor lang tid tror du jeg klarer å bruke? Halvtime. Halvannen time. Det var når jeg var 8 måneder gravid, så det var noe. Du bør klare det. Slå den. Der er vi oppe. 09.35. Meget fornøyd. Hvordan var det? Jo, det går bra. Meget fornøyd med egen innsats. Nå er det melkesyre i alt av muskler og ledd, både legger og lår. Jeg er glad vi har bilen i.